har vi opp på side 380 i kompendiet, forklaringsstyrke og SST. Før vi gjør det, så vil jeg repetere kapittel 1. Dere ser nå at vi kanskje har allerede begynt å repetere, så det er bra siden vi begynner å nærme oss mai. Empirisk kovarians, det er definert på følgende måte. N minus 1, summe i lik 1 til n av xi minus x bar, altså x-avvike sammenlignet med snittet, og y-avvike sammenlignet med snittet. Hva slags problem var det den der kapittel 1-størrelsen her, empirisk kovarians, hadde? Er det noen som husker problemet? Her var jo noe, i forbindelse med lastebilene igjen, så regner vi ut empiriske kovarians som var 90,8. Hva var problemet med den karen her? Husk på at nå er ikke lov å bruke mobil. Hva var problemet? Svaret var vanskelig å tolke, ja. For hva betyr 90,8? Altså, vi snakker jo om så lastebilene her. Hva betyr 90,8 som vi regner her nå? Vanskelig å tolke. Vanskelig å tolke. Hva gjorde vi? Hva var løsningen på å ta? Hvordan løste vi det problemet? Hva var det vi gjorde i kapittel 1? To kvadratroter, ja, da vi tar kvadratroter av variansen når vi skal finne standardavviket, men det var ikke det vi gjorde her, men du er inne på noe annet, men det vi gjorde her var noe annet. Hvordan løste vi dette her, empirisk kovarians, har problem med tolkning? Hvordan løste vi det? Problemet med SXY er at den er vanskelig å tolke, blant annet fordi størrelsen S, x, y kan gi store eller små tall, så må vi sammenligne med andre tall som er relevant å sammenligne med. Og den er også enhetsuavhengig. For å gi en mer presis tolkning på graden av samvariasjon, så går vi et skritt videre og definerer storebroren, som vi kalte det, ikke sxy, men rxy. Og da definerte vi også en storebror. Løsning definerer en ny variabel. Størrelse, som var, vi kalte RXY, som var den gamle SXY, delt på SX og delt på SY, for da sammenligner vi med størrelser som er naturlig å sammenligne med. Det var det vi gjorde i kapittel 1. Ja, hvordan egenskapet var den R-en, storebroren, om du vil, korrelasjonskoeffisienten hadde? Kan den ha hvilken som helst verdi altså, i den reelle mengden? Riktig, den kan bare være ligge mellom minus 1 og 1, ja. Vi sier at den er normalisert. Har dere hørt det begrepet? Normalisert? Det betyr at verdiene til størrelsen kan ikke ha hva som helst, og i dette tilfellet så ligger det mellom minus 1 og 1. Som har egenskapen den ligger mellom der nå. Da har vi løst det. Ferdig med kapittel 1. Tilbake til kapittel 2. Sum square error, SSC. Hva slags problem tror dere denne karen her har? Hvordan
Hvordan problem tror dere den karen her har, SSE? Den er vanskelig å tolke. Hvordan skal vi løse det, da? Hvordan skal vi løse det, tror dere? Da gjør vi samme metoden som vi gjorde i kapittel 1. Ser dere at liksom tilnærmelsen er det samme? Jo, vi definerer oss en ny størrelse, der vi sammenligner med størrelser som er naturlig å sammenligne med. Og det er litt vanskelig å finne ut da, men her var det standardavviket til x delt på standardavviket til y. Men her er det også noe som er naturlig å sammenligne med. Så vi definerer en ny størrelse, akkurat sånn som der. Vi skriver bare det samme. Def, ny størrelse. Og den kaller vi da r i andre. Sånn, vi har jo brukt opp notasjonen r, x, y. Så må vi kalle den noe annet. Så da er det litt vanskelig å se hvorfor definisjonen blir så akkurat som den blir. Men det blir 1 minus det vi kaller SSE delt på SST. Og vi skal snart definere det. Hvor? Nå skriver vi bare ut SSE da, som er jo... Ja, vi skriver den bare opp en gang til. Summe i fra 1 til n av... yi minus yi hatt kvadrat, og så SST. yi minus yi bar kvadrat. That's it. Denne størrelsen får også et eget navn. Heller ikke denne størrelsen er R for rektal, men det kalles forklaringsstyrke. For vi må gi størrelsen navn, og så skal vi tolke dem litt etterpå og se hva de betyr. R i andre, det kalles forklaringsstyrke. Og vi skal snart tolke hva den betyr, ganske snart. Du ser at vi hadde akkurat samme problemet og løste det på akkurat samme måte i kapittel 1. Nemlig da har vi empirisk covariant, så hadde vi samme tolkningsproblemet. Jo, vi løste det nå å innføre en ny variabel, der vi sammenligner med størrelser som er naturlig å sammenligne med. Så om SXY er stor eller liten, sammenlignet med SX og SY. Og denne er også da stor eller liten, om SSC er stor eller liten sammenlignet med det vi kaller SST, så kommer sum squared total. Og eneste forskjellen på SS error og SS total, det er jo da med veldig lik, bare at her er avviket i forhold til snittet. Mens her er det avvik i forhold til estimatet. Sammenlignet med avvik, sammenlignet med estimat. For det vi sa her nå, at hatt, det var jo estimat. Mens her er avvik, sammenlignet med snitt.